Hei, Sølve. Hvilket slag husker du aller best fra dine mange år i Sportsrevyen? Det er vel ganske lett. Det må være det som jeg aldri får tid til å glemme, fordi folk det stadig minner meg om det når jeg treffer dem. Så husker folk det fra et NM på vannski på Slåstad. Vi håper på at kommunen kan arbeide mer med saken, at vi kan få være her, eller få et nytt vann som vi håper på. Ja, vi får håpe det, for vannskisporten den er fin, og det er stor interesse for vannskigåring i Slåstad. Så dette håper vi at kommunale og andre myndigheter kan gjøre noe med. Ja, vi takker Sølve Grotmol.